Hei, jeg heter Steven Dahl og jobber I Oslo Havn. Og nå vi på Grønlia for å tømme en portbind som samler opp søppel. Ja, den funker med en pumpe I bunnen av det vi ser under her. Den da trekker da søpla fra vannoverflata og ned I det nettet som vi ser her. Denne her vi innom og sjekker jevnlig for å se hvor mye søppel det har kommet inn. Og det mye søppel så tømmer vi den. Med lastebil og kran. I dag var det veldig lite. Man kan si det ganske stor forskjell på midtsommers og høst. Det I grunnen mer enn man tror hvis man begynner å lette litt på tang og blader og pinner. Hvis vi hadde sokkert dette her litt, så hadde vi nok finnet ganske mye mer enn det ser ut til.